det er et kompass på en plate, så det er et platekompass. Vi er ganske enkle når vi lager navn på ting. Enkleste vi har lagd, det er kikkert. Skulle ønske alt hette det vi brukte det til. Nå tenkte jeg at vi skulle lære noe av det aller, aller viktigste når det gjelder å kunne orientere seg ute på tur i skog og mark. Og det er selvfølgelig bruk av kart og kompass. Når man skal kjøpe seg turkart, så er jo først og fremst turkart i målestokk 1-50 000. Det er oppgitt på karta, sånn som det her. Og på selve kartbladet så finner du det også nede i hjørnet på kartet som regel. Man kan også bruke kart i større målestokk. Det er kart du bruker når du skal planlegge turer. Legger du ut ved bordet for å få god oversikt over store områder. Men når du er ute i skauen og skal orientere deg, da er ikke disse godt egnet. Da er det 1-50 000 som gjelder. Men hva betyr den målestokken? Jo, 1-50 000 betyr altså at 1 centimeter på kartet det tilsvarer 50 000 centimeter i virkeligheten. 1 centimeter er 500 meter, og på denne målestokken her så er det dermed 2 centimeter 1 kilometer. En ting som er veldig kjekt å vite er at på 1-50 000 karta så er rutenettet, det er som regel 2 centimeter over hver rute, noe som altså betyr at det er 1 kilometer tvers over hver rute. På den måten så kan du dermed telle antall ruter for å få sånn cirka hvor mange kilometer det er snakk om til dit du skal. Disse røde strekene som du ser overalt på karta, det er høydekurvene. De forteller deg noe om hvor bratt det er i terrenget. Er strekene tett innpå hverandre, da er det bratt. Er de langt fra hverandre, ja, da er det slakt. Kan du tenke deg at hvis dette her er to forskjellige høydekurver, så kan vi legge de her inntil hverandre. Da kommer linjene tett på hverandre, og da blir det bratt. Men når de er langt fra hverandre, så ser du at det blir slakere. Avstanden mellom disse her linjene her, de måles jo ikke bare i meter rett fram. Det er jo også en høydeforskjell mellom disse kurvene. Og den høydeforskjellen, den heter ekvidistanse. Det er ikke alltid så lett å huske på hva ekvidistansen er. På disse kartene her er det som regel 20 meter. Men hvis du er usikker, så kan du igjen kikke ned i hjørnet på kartet. Der finner du informasjon, og her står det. Ekvidistanse 20 meter. Det betyr altså at mellom strekene så er det 20 meters høydeforskjell. Dette er veldig nyttig å være klar over når du skal orientere deg i spesielt fjellet, hvor bratte stup er lurt å unngå. Så lær deg det, å lese kartet, lær deg å lese høydekurvene. Det er kjempeviktig når du skal legge en kurs. Nå som du vet det viktigste som har med kart å gjøre, så må du også lære litt om kompass. Og i hovedsak så har man to typer kompass. Du har speilkompass, og du har platekompass. De to er, de funker på samme måte, men speilkompasset, det er litt enklere å ta ut kurs, spesielt når du går i fjellet og skal sikte deg på en fjelltopp som er langt unna. Da kan man sikte inn med dette her. Speilet kan også fungere som et speil, og kan bidra til ekstra lys i teltet hvis du setter et T-lys her. Men det vanligste som de fleste er mest vant til, er nok platekompasset. Den viktigste delen på kompasset, det er kanskje kompassnåla. Det er jo den som peker mot nord. Den er magnetisk og vil alltid følge nord når du vrir på kompasset. På plata så er det montert en kloss som du kan vri på. Denne heter kompasshuset, og langs kanten av kompasshuset så ser du mange tall. Dette er grader. Inni huset så ser du at bunnplata har en rød pil. Jeg kaller den for gata. Det røde er altså indikerer nord, mens det sorte skal nedover mot sør når man bruker dette her på kartet. På plata så ser du at du har linjal på ene sida. Den kan du bruke for å måle avstander og slikt på karta. I tillegg så ser du en pil, en svart pil. Dette er marsjpila. Det er den du skal bruke når du skal peile deg inn på et punkt i terrenget. Ja, nå som du vet hva de ulike delene på utstyret og alt dette heter, så må vi jo lære å bruke det.
Og det mest vesentlige å kunne er selvfølgelig å sette en kompasskurs. Da må du vite hvor du er på kartet. Og tilfeldigvis så vet jeg at jeg er rett sør for Sprentjern her. Og la oss si at vi skal gå til Sprenåsen. Da legger du kompasset på kartet, slik at linja går fra der du er mot dit du skal. Altså pila peker den veien du skal på kartet. Og når du har gjort det, da er det på tide å vri kompasshuset. Det vrir du slik at gata peker mot nord, og nord-sør-pilene flukter med nord-sør-linjene i kartet. Etter at du har gjort det her, så løfter du opp på kompasset og får nåla til å ligge i den røde gata. Når nåla ligger i den røde gata, så kan du bare kikke oppåter hvor marsjpila peker, og finne et punkt der borte og gå dit. Når jeg ser på kursen her nå, så ser vi at det er ganske tett tåke. Du må ta et punkt som ikke er så langt unna. Så herfra så kan jeg ganske enkelt bare gå til den tørre furua på andre siden av myra. Det er et fint punkt som du lett kjenner igjen når du kommer dit. Når du har kommet dit, holder du fram kompasset igjen og gjør det samme om igjen, helt til du er framme ved målet.